Da, Lasse Ballstad, først og fremst, gratulerer med seieren. Takk for det, takk for det. Det ble til slutt 28-25, det ble spennende etter hvert. Ja, det som har kostet, vet du. Vi klarer ikke å løse oss før på slutten. Det ble alltid igjen med oss. Dere leder med 6 mål til pause. Var dere for trygg? Det kan se litt sånn ut. Vi snakket litt om det i pausen at vi ikke skulle bli det. Men ditt ord til handling er ikke alltid like lett. Men vi får tatt oss igjen relativt litt. Så både jeg og resten av spillerne tror jeg at vi har god følelse utover kampen. Og at det er så bra. Det handler bare om å fokusere siste lille. Ett mål på de første 9-10 minutterne i andre omgangen, da ble det spenning da. Ja, det er jo det som er litt, det er det som vi blir bedre på. Hvis vi presterer det som det er første gangen, så går vi bare utvikle oss og holde ut i andre omgangen da. Vi kan ikke hjelpe oss også, så vi gjør noe hvis vi møter et bedre lag med Bodø, for da går det verre. Men det er jo bra for publikum at det blir spenning, men det er jo kanskje ikke det du tenker på. Akkurat. Vi har ikke lyst til å ordne så spenning hver eneste kamp. Noen kamper er artig, og det er jo selvfølgelig veldig artig når det er hjemme kamper. Og da fikser jeg spillere. I dag var det mye folk på tribuna, et par 3000. Ja, det var dritartig. Jeg har vært overrasket at jeg har fått det med seg etter så lang pause. Men jeg følte når vi levert, så jeg fikk litt hjem for pengene i dag. Men det hjelper veldig også når du får trykk i hånden her. Som du sier, det har vært en lang pause siden i fjor, i desember, før VM-pausen. Hvordan har dere jobbet i pausa? Vi har tatt egentrening i hele jula, med veldig mye styrke på de fleste, og litt løping på enkelte. Og så har hele laget sprunget veldig mye i hele hånden, og unntatt siste uka har vi sluppet opp litt. Og så avslutter vi med en rolig uke på 3 timer, og vi er litt på grunn av det. Bastro og sånn, så vi koset oss litt i går, så vi fikk overskuttet i dag. Så det var bobleblad til Bastro som skulle ut her? Det var det. Og du blir kåret til Folkås beste spiller. Er du fornøyd med det også? Ja, jeg er veldig fornøyd med det, og jeg er fornøyd med egen innsats i dag også. Men jeg føler at det er veldig mange i dag som gjør det bra. Så jeg føler ikke at det er noen enkeltspillere som vinner for laget i dag, men det er kollektivt som ser i dag uten tvil. Etter noen tap på høsten så har dere tatt det ned for øvre halvdel, men er øvre halvdel som nå blir naturlig mål? Ja, jeg synes det. Selvfølgelig. Men samtidig så vet jeg hvor jevnt det blir. Og det er ikke stresset noe mye med at vi ligger på en 7. plass. For at det kunne liksom ikke vært en 4. plass. Det er jo 4 poeng på 5 lag der, tror jeg. Så skiller 5 lag, så det er jo ingenting. Men dere er kapabel til mye bedre enn en øvre halvdel, eller? Ja, jeg føler det. Vi har hatt mye middelsprestasjoner i høst, så håper vi finner... Ja, vi får prikket litt mer form utover i våren nå. Det er greia. Helt til slutt får jeg en liten jubel inn i kamera. Ja da! Tusen takk.